Før du kan ta betalt med VIPS hos Nordic Multiforms, trenger du en VIPS-konto. Når den er på plass, åpner du VIPS betalingsinnstillinger inne i Nordic Multiforms. Så logger du inn på VIPS-portalen og klikker på For utviklere, og deretter Vis nøkler. Nå skal du kopiere følgende 4 nøkler fra VIPS. Dersom du trenger hjelp med å finne nøklene, vennligst kontakt VIPS kundestøtte. Kopier klient-ID og lim inn her. Kopier og lim inn klient-sikkerhet her. Kopier subscription key. Og til slutt limer du en merkant-ID her. Nå er det på tide å teste VIPS-betalingen. Dersom testbetalingen blir godkjent, er VIPS integrert korrekt. Sjekk gjerne ut vår video om Stripe-betalinger med utvidet testing. Når du er ferdig, aktiverer du produksjonsmodus for å gå live. Takk for at du så på.